OBH Nordica Ultimate Blend trekker ut næringsstoffene I kjerner, nøtter og frø på en måte som vanlige blendere aldri har klart. Den neste generasjon blendere her. Den pulveriserer alt til en silkemyk mandelmelk med alle næringsstoffene du ønsker deg. Sunnere, bedre, raskere. Ultimate Blend fra OBH Nordica. Designing good life.